Kan jeg spørre om Espen har, nei, hva sier jeg, Tommy har arvet noe av ditt spesielle talent? Ja, han har arvet litt, men han var ikke så veldig interessert når han var mindre. Det var eneste, han, eneste musikken han spilte var den der Eurovision-sangen som går foran hopperingen. Den kunne han utenatt på piano. Ja, for vi skal klare opp litt her hvis det er noen som synes at de har sett Dag Ingebrigtsen før og ikke sånn øyeblikkelig tar hverken utseende eller navnet. Så la oss skru tiden 15 år tilbake og se på dette opptaket. Kjempehit Dag med The Kids, 1980. Norges første musikkvideo i tillegg. Ja, vi var oppfinnsomme, vet du. Ja, ett kamera, plass og farger. Ja. Sånn det skulle være. Du er fortsatt utøvende musiker og lever av det. Ja. Mm-hmm. Koser meg med det. Det gjør du. Jeg har sett på deg hele dag, og du gleder deg nå til at vi skal få gjenoppfriske. Hun er forelsket i læreren. Du tar sjansen? Ja, jeg gjør det, vet du. Ja, det er bra. Hun sitter foran meg på første rad, hun har blå øyne, er bestandig glad. Jeg forelsket, men jeg får det ikke frem. Jeg sender lapper, men jeg får ikke noe svar. Hun synes at jeg ikke noe til kar. Hun forelsket, men det ikke i meg. You are